Tar gamla lødde brottliga fyren ta 51-lige Tjakoi og dagsens Vodafone-li spalte Norge stevnedist. Totte Jansson leiser, men skåter for oppom. Eina lødde 17 legger 51-lige, sier 8, ta Frien Siskason skårer. KU-venjaren gjør brøydingar av linon. Eli Simonsen røynse, men John William Johansen staurbjergar. Inkra KU-li jaunar. Erland Danielsen spiller i Leon Bjerstad i Leisan og Leon skårer. Her i atterbo etter John William. Neka inn i 17. halvlek legger Vodafone-ligen Tjakoi sida 8. Jon Jakobsen skårer. Jan Johansen røyner seg i frysparket, men Rauve Gudjansson bjergar. Så ligger Toti atter fram vi, men ikke spørs på sjur. Nå de enda noen av disten noen røyner Vodafone-lige at øke om løslene. Og ta etnast ta Eli Simonsen skårer. Ein av femslige for måløgene kommer vi i distan etter, ta der få brottsparsk. Tote som var felter skjuter sjølver, men Malmaren bjerg.